Jeg bor midt i et land. Nesten øverst på kloden. Det mye som skjer hele tiden. Men det alltid nok ro. Det ganske stort. Og passer lite. Hver eneste dag i over 1000 år er det kommet nye ideer. Akkurat herfra. Jeg kunne ha bodd i hele landet. Men helst vil jeg hit. Hvor jeg kan forandre hele meg. Og samtidig føle meg hjem. Trøndelag kommer til å vokse bortover, utover og oppover. Og det skal jeg være med på.